Så prisa og ære vi ditt navn, Jesus Kristus. Takk for hva du erst. Takk for at du erst her. Ære vi ditt navn. Ditt navn var litt høgt opp om ødel andre navn. Takk for at heiren tøyn. Takk for at hakste sessor og i ødlom skapande versen tøyn. Og herre, må alt annet være underlagt her. Fyrir gjev okkur ta vi sed okkur i tøyn sess og innskja tega rei og rekna løyve, men gamna eisne løyven sjå øren. Hjelp okkur at skilja, at vit liva kvann andadrott, kvann hjertaslott, kvar for vi blunka en gava fra her. Så tog takka vi der, Herre Jesus, vi takkar der mest av øtlun, Fyre at hun som skapar i heimsins gjørtes en skapninger. Vi tog for eia at være et offer som leser nekla av krossens for heimsins synd, så disse mennesker kunne komme til tøyen. Takk for at du har risen opp fra henne deg. Takk for at du først heim til himmel, så gjør dere sted til reier. Og takk for vågnene at en dag kommer til atter. Og inntil ta så sørger vi fram til tandegen. Men vi lever her og nå så vel som vi kunne, Herre Jesus. Vi tøyner styrke, vi tøyner læsle, vi tøyner nærvære. Lever vi kvande nær kjøtt her. Og i Jesu navn. Amen. Amen. Og i tøy løtene vi djeva akkurat lov til Jesus Kristus. Og i tøy løtene vi badja akkurat knø for krossen og vi sier, Herre, jeg har rønt at livet mitt liv sjálfur, jeg har rønt at klara meg utan til, jeg har rønt at vinna min ved til god utan til. Og i tøy løtene vi gjev akkurat lov til Jesus, trakkar to inn i eina nærvære som bæra Guds bøtten oppliva. Og det har vært han nærværen som tog restene av tøynen løyve. Restene av tøynen evenleika kommer at liva ui. Vi tar så ofte om Nærvera Guds. Nærvera Guds ta og i korshangren fantastisk. Og det passer. Vi tar så om Nærvera Guds ta i bønnen øyla stersk. Da vi kommer inn i en sel og vi sier vi følt og verlige Nærvera Guds. Men hva vi tar i vi skifta kukkeblaver? Hva vi tar i vi sitte innan nedbankan og gjalda rokningar som straun her av betala? Hva vi av arbeidsplassen tar og i øtrodon til på akkurat mata så ser ut til å strøyast og til strøyast og man får ikke oppgavene å passe sammen og så videre. Hva vi tar i til sitter og inne i bøyrummen og eller i husen her som tøyn kommunelakne og til bøyer vi at fære inn. Hva vi tøy løten tar du sitter av landsjukkerhusen og du hikker at papadøynen, eller mannedøynen, eller mammedøynen, eller badjadøynen, eller badnedøynen, anda sin sørsta andadrått. Nærvera Guds bæra til stier ta vi skikkakon av en avvisan hatt. Eller ta vi hava arbeid så langt på akkur andala løyve at nu har vi forkjent endelig at føla etter landet akkur løyve hver Guds nærvera nær. Og i tøy løtene to djever til løyv til Jesus Kristus trakkar to inn i en nærvera som god til vi gjørste reier fyrir til. Og her livet du. Resten av tunn liv. Inn i atlan evenleika. Lendardomer vi nage liven. Det at du og jeg blir mer og mer bevisst om at det til livet vi trakka inn i. Og det her konstant.
Hva det som hender ta jeg vil si at jeg føler Guds nærvær og en særlig nått? Det god særlig nær? Særlig se at vi Ljøsheim-familiene tar seg vidt om hvordan var mist sin pappa og sin mann, og jeg kunne si at men Guds nærvær så nær om oss, og vi kjenner hvordan folk bier for oss. Hva det som skjer da? Det som Bibelen lærer oss til at vi alltid i nærvær Guds. Og Gud alltid nær tja oss. Det ikke en løte hver Gud ikke nær. Det ikke en løte hver Gud trakkar atter og sier, jeg tror ikke være nær tja der nå. Men nær det så at vi føler Gud særlig nær. Så når vi til å gjøre, tar vi ta oss om intimitet. Jeg tar i velge at på akkurat måte jeg sier Gud, jeg vet at jeg nær til her, jeg vet at jeg utønne nærvær i alt, men jeg ønsker at trakka nærre. Jeg ønsker at bli djupere ved det her. Det er akkurat som Gud, som sender hesmene, sier, ja, men hvis du trakker et sti mot det mer, så vet du at jeg eisen trekker et sti mot det her. Det som tar i et per fer inn i det intima, og i livet kan man trakke nær bæge, trakke nær motvis for nøren, og ta nærværende til stier. Det er samme mynden som i nærværende Guds. Og jeg også mener at i det, det er jo underhet vi har sagt at jeg har stått møte i det, og vi enda stundeslige klokken 1, og jeg også det klar i hva Jógvan taler i det? Så jeg var nødt til at ordentlig å være stotter og greier i det. 3 ting som jeg ikke i det er ta seg om i samband med nærvær Guds. Det er ikke om det nek mer, men 3 ting som jeg ikke nevner i det. Hettar at hva betyr det at livet og i nærvær Guds, og hva gjør det vi mot liv og at Simon imuskun økjen. Paulus sier såleis i Galatia-braun kapitel 2, vers 20, krossfester vi Kristus. Og nå det ikke langer jeg som livet, nei, Kristus lever i mer. Det er ikke bare Hellige Anden som vi ikke bostad i mer, det er eisende Kristus som lever i mer, og Guds nærvær færsens alle sannar rundt med alt trøyenden. Til stier og i liven til en mann og en kvinne som er givet et liv til Jesus. Og Paulus sier, og livet som nå livet i holden, det at det her som vi ber på. Livet i trunne av sånn Guds som elsker meg og gav seg sjølvan fire meg. Det er akkurat som at det bare staveren og kjepperen som helder meg nær og nærmere Guds. Han som elsker meg, kvillig og jeg elsker meg. Men eisene han som gav seg sjående for meg og kvillig og jeg som baben. Som livet til livet. Som Kristus og i meg lever i jøkkenen med. Som hans baden. Og som vi fylgjast vi hånden. Som vi gjerast eldre og eldre så suttjar vi det er skjønnelige og i akkurat livet. Hva det første som nærværer Guds gjør? Og i livet om en mann eller kvinne som og gjerst bevusster om nærværer Guds. Lyga mykje hvordan omstående i tjaken. Lyga mykje hva kjenslene sier og hva det føler bare nå. Det første dette at nærværer Guds gjør meg kraft at liva sikrande. Det så ikke slik særlig sikrande ut på ennå. Det veldig sikrande, det hele. Men akkurat her misforståelse. Vi halda at livet sikrande betyr at alt gonger bare super, og alt bare jubi og juhei, og at livet bare hever en av vigong, og det flyter bare
jeg hørte ta, jeg gav mitt liv til, eller ombegjev mitt liv til Jesus, så for livet jeg være fantastisk heretter. Og så gjev mitt liv til Jesus, og livet av hundan til. Hva vi gå snar nærvere ta? Hva vi sikre noen ta? Det vet at teologierna som vi lærer her, og i samkommen her, ikke det at hvis du kommer til Jesus, så får alt bare være fantastisk. Så kommer til Jesus, for livet jeg være tropult stadigvæk. Og i snakker vi folk at folk er så kjøtt som de halka seg mer til at tjene herren, og gjøre seg mer til han, dess mer kommer kløttene fram og i fudgen av dem. Så sier kan ikke eksistere utan at det en bardei. Jeg kan ikke si at det sikrer om det ikke er noe er börjast fire. Sier i Bibelen, begge gamle og nødvendig, alltid i ljósen av krutje, etla bardeia, etla mågongt, etla lying og tynning i akkurat liv. Det er det som hesen teksten lærer oss, som Paulus sier, at det er Kristus som lever i mer. Han er min staver og min kjepper. Han elskar meg. Han elskar meg. Og han gav seg sjåvan for meg. Det er negre bardeir som vi har nok så rekkelige i livet. En bardeir er bardeien til at vi strygest vi synd og sjålsøkne i min liv. Kjenner jeg det? Jeg gjør det. Synd er en verlig pastor i livet, selv om livet i Guds nærvær. Hva er synd? Synd er ikke en lenge liste av ting som vi gjør skreft. Til liste til her og liste til her kunne være øyelig imisjer. Alle de tingene som vi sier vi synder i livet er bare symptom av noen som er nekv gypre i livet. Største synden i livet er til at jeg vil ha kontroll av min egen livet. Vi gjør når jeg setter meg hasade her som god er sitter hasad i min liv. Det er akkurat største synd. Jeg vil være konger. Jeg vil roa i min livet. Som sangren sier, I'll do it my way. Ja. Vil det at Jesus synger atter til det her? Han synger atter og sier, nei. You'll do it my way. Nærvera Guds i min liv er at Gud konstant minner meg av at han er herre i min liv. Og at det er bøtje meg for ham. Han minner meg av at han er han som ikke har kontroll i min liv. Hin synden er at jeg vil skapa min egna identitet. Mitt navn, min karriere, mitt omdømme og alle tingene blir det som jeg setter min identitet i. Og så kjøtt som tever river undan meg, fettler min identiteter. Og Kristus sier, twin identiteter er jeg. Kristus er min identitet. Så det er at om jeg skulle miste alt i min liv, så vet jeg at det er en som er her etter, som ikke slipper meg, til han er staver min og han er kjepper min. Og han er Jesus Kristus. Han er min identitet. Det tredje som jeg kjenner synden i akkurat livet, er til at vi vil sørge for akkurat egnet tryggleika. Og vi gjør alt mulig for at vi skulle ha det trygt, og jeg og mine skulle ha det trygt, og vi ordner alt som om oss, og organiserer det så at vi får det trygg. Krutjbrester av. Hjertskjoltet kommer, hunkersnei reker, sjuka kommer inn, og vi misser alle de tryggleikene som vi vågner av at liv i heie. Og Jesus sier,
Den eneste tryggleiken ut i livet i jeg selv. Nøye livet, den røyen som jeg har, betyr at jeg kviler ui at han nøyen som God frelste meg i, er nøye ene som jeg tar ikke måte som en gave, framvist han nøyen som livet min daglige der ui, kvilende ui og tryggvande av, at han har sagt, eller som han har sagt, skal han eisen i halta, at han ikke skal fære fra meg, og at han ikke skal svitja meg. Hin miskylingen, og i ljøsene være sikrande, ta og mågongtrekar. Det første syndeliven, som jeg tar som. Det neste mågongt. Vi var rakta sjuke. Vi missa arbeid. Okkar kæra svitjer okkar, stinger okkar i ritjen. Og den mågongten som helt omkring for å komme inn i mitt liv jeg totalt raktur av, og jeg husker, jeg hadde det god som jeg skal fylgjast vi, som løyver slug ting som hesson at hente min liv, og Bibelen lærer atter og atter. Gledest ta i allsins rønder reka tekkar liv. Stor ikke ta i imest kjemur og tekkar føtnar undan dekken. Ta i prosessene mågongt, og i prosessene at det kostar å berjast. Her det mennest. Og i prosessen færre og i jøkken elden det at rensest. De som arbeider ved godle sier at en godsmyr som smelter dette her materialet som skal blive til det regnes av god, blir vi at brenne det og brenne det og brenne det inntil det kommer her til at han ser refleksjonene i som flåtende godlen som egna anlede ut i. Ta og i godsmyren ser at det suttje mot anled og i godlen veit han at nu det godt. Hvers anled sast skuina og i tøyne liv og min liv. Særlig ta det målkongt. Hvis du løyver gode, brenna det, og rensa det, så det ikke lyftig om det blir bedre, men eneste er lyftig om at Guds anleit for å skuina og i tøyne livet. Hva det bedre? At du hever det super godt, men ingen refleksjon. Etter det er reeller om hvordan livet og Guds refleksjon sastet til liv. Til det som det betyr å være sikrande. Nærvera Guds leie til at være sikrande i livet, lyga mykje hvordan livet tjatt her ser ut. Hitt til nummer 2 at nærvera Guds gjever deg kraft at livet sikrande liv. Så her den trunna kraftene. Det ikke bare at du blægar uten deg og Gud sier noe som bare klarer til Jógvan. Han har givet her hele andan som kraften og i tøyne livet at livet tøyt liv. Paulus sier reisende i Galaterbrevet kapitel 5 livet og i andan så fullfrøydet ikke gyrt halsens. Og syndesettene leiest tid av andan så tid ikke under sjølvrettvis. Hva betyr det at her var en sånn kraft i min livet, hver livet, faktisk året at livet genka i andanen, og hit at være letter. Jeg har 2 minutter fra mine bandom eller mine badnåren i høtten, av her som bare mynden. Det genka i andanen. Til vet det som foreldre, og til kanskje minnes for at det var bøten selv, så det størst kavi om verden i førjen, og pape, han tatt at køyre okken i skolen, og nekve kavi og lakser okken nottene, så platt han at genka fremmefyr ut i bilen, og gjør det klart. Så kommer vi, badjaner, og vi
så spårene som papi hei gynnt i. Hva gjør det vidt? Det som stuttlet til det at ta i papis og bedea at vi gjør det her, så hukte han et rom, og han legger mest til at vi måtte hoppa fra spår til spår. Hva gjør det han? Han gjør det sånne spår av synder minne, for at det skal være lettere til å kunne trakka ut de spårene. Og så, som vi blir større og større, så ser han til enda på å gjøre det mer, men til sånne myndene, hele anden gonger framme for oss. Vi ganger at han er av honom. Han hikker etter om seg og ser hver vi i livet, og han justerer seg selv til å møte oss her som vi Vi tror for at som vi mennast og bonast andalega, så klarer vi å ta større og større spår. Til det som betyr at genga eller liva i heilandan, til at genga at han har en som to verst hever omsorgen for hver to verst i livet. Hinmynden å være lettur av heilandan. Til en mynd som jeg har fra Kvalpa. Her er en mynd fra Kvalpa, fyrre møten av morgen. Kvalpa mer en dyrabør bygd. Vestre egen av Kvalpa. I Kvalpa. Her rettelig högt, bratt. Da vi var løytel, så hadde vi handel, og ofte kørte vi ut i vøre, og da var det noe som jeg kører av Vestfall. Bleka jeg av tråmen i her, og havet tog det sånn. Til vi så smadranger og vi først så det her øyla benkner, det her benkner fri hatten, det her tår ikke en gang affæra, 2 meter fra tråmen til der så benkner, og det som mamma ikke må inn på det gjøre, og jeg synes papla var en store, hvis jeg var benken, så tok han i hånden av meg, og hala meg synder ut. Øyla varliga, øyla spekliga, men korsen jeg får meg her til hver jeg skulle tåre at hitja nyer. Det er det er at man hikker nyer, og det høgt. Havet som en magnet som halar til seg. Så jeg ble trykker vi hatten her. Men så det som akkurat øvått, de renner ut av eitsene. Og vi vet at det skal bare lyde luftblæk til å ta et menneske av. Og her teker så papen i håndene av hessen dronjen og disse jentene, og heldre synder atter. Vi først, i livet her andan så han ger oss kraft, men vi først så har vi hoa handla og gjør egen kraft, og lei på oss til undan andan. Og han halar sin drøy, og han sier, Jógvan, tror du ikke det klar til at det enn? Heldre atter. Og han veit når er det klar. Det er det som det betyr at leva i kraftandans til et sikrande liv. Det er at være i en rytme, til at være i en gongeleie, til at ha hendene fastar i hånden som du har alid av, som gonger frammefyrt her og helder ut til livet. Den kraften hever to finne inn i til liv. Så det er sørste som skal komme til. Nummer 1, nærvera Guds hjelp meg å leve sikrande liv. Nummer 2, nærvera Guds gir meg kraft at leve sikrande liv. Nummer 3, det er nærvera Guds gir meg kærleikan til at leve et sikrande liv. Og i samme kapitlen i Galaterbrevet kapittel 5 tar seg Paulus om avvokser andans kærleik. Og så nevner han sånn, det glede, fri og lengmål, så er det. Men kærleiken akkurat som det første året. Alt annet flyter ut fra kærleiken. Nærvera Guds ei kjent, og i tøynen om min livet, alt etter hvordan djarver min kærleike motvist øre mennesken Og hva det tåre at gjøre vid han kærleiken. Kærleikan til livet. Kærleikan til mennesker. Jeg forteller dere en av sørste søve, Arne Jente. Telemakos var en av dem som kallet for Desert Fathers.
bor i øyemørsene, halkar sitt liv til Herren her. Herren kallar han inn atter av vera middel folk, og i år 401, Jack Telemakus, da 1. januar år 401, Jack Telemakus, inn i Rom. Og han sa henne dagen til at jeg kom inn i Rom, at folk strømmer til at avvise det. Og han får vi strømmeren, og strømmeren tok han til Colosseum. Og her var det gladiatorene inne i ringen og bardest om livet, og drepa hver annan for det livet sjølver. Ta og i Telemakus ser 4000 folk skrutja etter blået. Ta han så filter av karlaka til disse mennene som beies ut i her, at han løper ut av vyvøtlen sjølver. Og han fer til gladiatorene, han sier, og i Jesus navnet, de må elske hver annan så mye negv, at de må halda fri. Og folket var så inna til Markus hva han gjør det, at han stekket i disten at en riel av folket får inn i ringen og steinet til Markus til deis. Og her la han deir, og gladiatorene stod og hukte, og 4000 folk var i totalare tøgn. Og ein fåra ur Colosseum inntil ønsken var etter og den deie kropperen til Telemakus. Honoros som var keiser i tatøyene i Rom. 4 dager settene, 4. januar år 401. Gjør det en allmenn ivelysing som sier at fra 22 daten og samme året ver ønsken gladiator kamper langer ui Colosseum. Nok vi at øyeletja og drepa liv at han hatt som vi gjør. Colosseum var brukt til nekk imesting årene som fyllde, men Colosseum i Rom fall ui ånytte og var ikke brukt til nekka ui 1000 år. Og i år 1794 var en kraftig hjertskjolt i Rom som gjør det at all soversøyen av Colosseum kollapset sammen. Vi så ikke at det kostet for 9 år, den soversøyen. Alt det gråte som datt 9 år her på en. Store parter av det ble brukt til å bygge Peterskirkene vi. Etla Johannesarkirkene. Etla Piazza di Venezia. Øke. I Rom. Steinene fra hestene utrolig glaslige var brukt til å begjære steinene. Tog at ein mæver som heie og levde et sikrande liv. Vi kraftene som god hei giv i honom. Vi karlægene som god hei giv i honom inn i sitt liv. For inn i omstøvene. For det var tropult. Og karlægen var større enn øtten fire at dødja. Det et sikrande liv. Min karlæg så mye stor. Og kraften i min liv så mye sterk. At han sikrer jo at meira liv var tidsen i Colosseum og i Rom. Guds øtte i tøyne liv større enn menneskeøtte. Sikrer du. Karlægen familien større enn hoveren affæret den egna ved. Sikrer du. Karlægen etter sannlag større enn frestingen av gøymasse. Sikrer du. Kære bror og syster, må vi gjøres bevisst hettar Guds nærvær i min livet. Ikke bare nærvær som livet opplever av og av, men hun til stier alle tøyene og i tøyene om min livet. Vi tøy fri eia at gjeva til alt det som du har bruk for, at her var en slugan karlæga, fyllte vi slugan i kraft, at du gjørst Jesus her, anleit, skjønnlet, og i godlenen som han utinner og i tøyntøyde. Så be jeg sammen.
Jesus, takk for det. At nærvera Guds så omedelig enn større enn vi menn kan gjøre det til. Og jeg takk for at du nær i livet så egnet og kvarjen som vi giver sitt liv til tøyen. Hjelp å kunne bli bevisst om det. Hjelp å kunne handle. Hjelp å kunne trakke fram. Og i hesson at god ved mer. God og i mer. Og i Jesu navn. Amen.